nemlig denne. Og så på toppen av det hele en skilte fottur opp til fjelltoppen. Og da var vi solgte, da kunne vi ikke holde oss i ro. Vi måtte bare opp på denne fjelltoppen. Og måtte gå over en hengebro som gir full Harrison Ford-følelse. Denne hengebroen fikk i hvert fall meg til å føle meg som Indiana Jones. Opp til fjelltoppen El Peño var av nok så vekslende kvalitet. Enkelte partier hadde du aldri funnet i Norge, da de satt opp svære sikringsgjerder, men ikke her i Spania.
Don't ask me what you know is true. Don't have to tell you I love your precious heart. I was standing, you were there. Two worlds collided, and they could never tear us apart. We could live. Utsikten fra Esmenio er det ingenting å klage på. Og den kommer vi nok til å få oppleve på ny, for Endre glemte solbrillene. Så vi må jo bare dra tilbake neste år for å finne igjen de. Det var et helt utrolig fantastisk flott turterreng. Absolutt å anbefale. Og på toppen der ligger solbrillene til Endre og venter på å bli hentet neste år.